sitter her og ordner meg for dagen. Klokken er 11:30. Og plutselig, dere, så kom det en pakke i posten i dag. Jeg bare, jøss, på en søndag. Jeg tenkte at den buksa aldri kom til å komme, for jeg nemlig bestilte meg sånn vanlig sort bukse fra Junkyard, som er en av mine favoritter. Jeg kan vise dere etterpå. Jeg har faktisk på meg den samme buksa nå, bare at den er litt mer sliten. Så, ja. Vet ikke hva. Jeg prøvde forresten å farge håret mitt litt sånn rosa eller rødt i går. Synes bare litt rann i tuppene her, som du kan se. Jeg vet ikke om det går lenger opp egentlig. Kanskje noe innimellom. Her. Men det ble noe, men jeg hadde ikke lyst til å bleike det for å kunne liksom få... Jeg vet at man får bedre resultat hvis man bleiker det, men jeg har vært borte det med å bleike hår hjemme før, og det er ikke det lureste man kan gjøre, altså. Da får du... Jeg fikk jo skikkelig sånn der, du vet hvordan nudler ser ut. Det var nesten sånt hår jeg fikk, at det ble skikkelig ødelagt. Så jeg har ikke lyst til å gjenta den opplevelsen der. For å være helt ærlig. Så da droppet jeg det. Så da farget jeg heller direkte på det mørke håret, så tenkte jeg at jeg får bare gå som det går. Og så ser dere sikkert at jeg har satt opp litt rart, men det er for at jeg skal straks rette nå. For å se kanskje om det blir bedre. Jeg dusjet jo sent i går kveld. Klokka 10 nå. Så la jeg meg med vått hår, og da blir det sånn krøllete. Men så nærmer det. Så ja, dagens plan er, det vet jeg ikke hva er, men jeg var mye på farta i går. Jeg var oppe på Biltema-tur på Värmekastet, et område som er litt utenfor byen. Og så var jeg på... Europris og kjøpte litt godteri. Så var jeg på Coop Extra for å liksom gå en annen matbutikk enn bare Rema liksom. For jeg blir så lei av Rema. Veldig lei av Rema under meg, for jeg føler at jeg går der hele tiden. Og det orker jeg ikke. Så det er litt greit å gå litt i andre butikker, og Coop har litt annet utvalg enn Rema, så jeg plukket med meg et par ting der. Så i går så lagde jeg meg hjemmelaget brygger, som ble veldig, veldig bra. Jeg kan vise dere bildet på hvordan det ble. Jeg ble veldig fornøyd. Der. Sånn ble de. Veldig, veldig fornøyd altså. Smakte veldig godt. Det er ikke så ofte jeg lager som burger, for jeg på en måte så glemmer at det eksisterer på en måte den matretten, eller at man kan lage det selv. Fordi man går jo gjerne på Burger King eller sånne ting og kjøper seg mat der, og da pleier jeg stort sett å kjøpe enten sånn halloumi burger eller kyllingburger. Det går jo for at jeg klarer ikke den der ferdige. Bryggeren som kommer som frossen, jeg synes det er helt motbydelig. Da går det mest til det. Så ja. Nå skal jeg bare spray på denne sprayen her. Den er veldig god. Sånn. Og så, hvis jeg da rett ut det. Ja, nei, så det. Jeg er litt kresen der, og jeg kjenner faktisk ganske stor forskjell på ting. Jeg er litt rar, men sånn som pølser og sånn nå, kjenner veldig fort forskjell. Så jeg må ha gilde. Hvis jeg skal ha pølser, for eksempel, da. Fordi jeg synes
Lafida som jeg smaker. Stor forskjell på pølser og sånn, altså. Jeg må ha grillene. Jeg vet ikke om jeg rakk å si det egentlig, fordi jeg så plutselig at kameraet hadde ferdig å filme. Fordi kameraet her, det som er litt dumt med Sony-kameraet, er at det filmer kun 5 minutter, og så gir det seg. Så det er litt minus, men det er veldig bra kvalitet da, så jeg er veldig glad for å ikke kjøpt et nytt minnekort til det. Du ser jo noe også da, her. Det er ikke så ille. Det er sånn der washout da, etter sånn 15 vasker så går det ut. Så det er jo greit. Det. Ikke en morsom. H&M. Ja, det var jeg handlet i går. To sånne langarmede gensere som jeg tenkte ha på jobb under t-skjorta. Fordi det er så kaldt, eller altså, det er ikke så veldig kaldt, men det er noen ganger det er veldig kaldt der. For meg, som er sånn frysepinne, så nå kjøpte jeg meg to, en svart og en hvit, sånn genser. Og vanlig sånn langarmet, tynn genser til å ha under. Så det er veldig kjekt, synes jeg. Og det koster jo ikke mer enn 200 for to stykker, sånn. Det er jo veldig kjekt. God deal, som man sier. Jeg vet ikke hvem jeg fikk normalt. Noen ganger så er det ikke at man får med seg alt her. Ja. Men jeg kan jo oppsummere denne uka her. Den har vært veldig, veldig bra. Bortsett fra at jeg gikk på en sånn liten smell, så jeg måtte dra hjem på torsdagen litt før tiden. Men sånn er det noen ganger, fordi det skyldes vel litt at jeg hadde glattkjøring på onsdag, som var. Og møtte opp der 6:15 om morgenen. Og fikk bunt på både forbikjøring og ikke minst glattkjøring da, på sånn bane. Det var jo gøy. Så, ja. Så da gikk jo hele dagen til det, så da fikk jeg liksom på en måte ikke slappet da. Så jeg tror kanskje kroppen bare sa ifra at nå er det litt stopp her. Jeg hater jo å drive og kaste inn håndklær, jeg synes ikke det er noe gøy. Jeg føler meg så innmari sånn, litt som en sånn taper som ikke klarer, men sånn er det noen ganger. Man må bare ta seg selv først og tenke at jeg har ikke likadan syke som herregud. Her var det skikkelig rosa. Kult. På siden der. Kan dere se? Kult. Det ble noe resultat da. Tenkte kanskje ikke at det kom til å synes så veldig. Det er jo kult. Det liker jeg. Så, ja. Ja, noen ganger så må man bare ta seg selv først og bare tenke at det er så nærmere. I dag så må jeg kaste inn håndkle. Hvis jeg skal orke mer, holdt jeg på å si, så må jeg bare ta meg selv først. Og det er veldig, veldig viktig å ikke strekke strikken for langt. Fordi da kan man møte på nye utfordringer, og det vil man ikke, så og nå har jeg i hvert fall fått rettet håret mitt. Og fornøyd med det. Hva synes du om det nye rosa håret? Eller røde, eller hva jeg skal si. Jeg synes det var veldig kult, det. Det var i hvert fall veldig farger her. Og så var det noen steder jeg ikke syntes så godt da. Men jeg er i hvert fall veldig, veldig fornøy. Det er litt gøy med litt sånn spill i året. Ikke bare noe kjedelig brun.
Da får jeg gå ned og hente pakken, da. Det var pakket. Ganske spesielt å få en pakke på en søndag. Men det kan være at det kom en i går kveld, og så fikk jeg varsel nå. Så ja, det er spennende. Årene er litt sånn koselig bakgrunn bak her. Men i alle fall så fikk jeg pakken. Solitary voksne. Eller jo, den er jeg veldig fornøyd. Veldig fornøyd med. Jeg har jo på meg en som sagt nå. Jeg kan jo vise dere. Sånn. Veldig sånn high-waisted og gode bukser. Det er det jeg liker. Så ja, og så tenkte jeg skulle vise dere disse genserne jeg kjøpte i går. Det er sånn svart enkel. Og så er det den her i bare hvit. Så helt enkelt og greit. Ah, ja. Nå tenkte jeg skulle prøve den buksa. Fordi sist gang når jeg skulle ha på en sånn ny bukse, så er det liksom strammere rundt livet, og det er jo også fordi jeg har lagt på meg litt også, siden sist. Så, ja. Men sånn er det med oss alle. Vi går jo opp og ned i vekt, og det er jo sånn liv her. Det er så jækla varmt her, så nå skal jeg skru ned varmen nå. Åh, blir det svett. Så, ja. Nå må jeg vise dere de fine, flotte rosene jeg kjøpte meg her en dag. Jeg er bare så fornøyd. Jeg synes jeg fortjente dem. Så da unner jeg med det. Det er den flotte pynten under der også. Så det ser så bra sammen ut. Og så glemte jeg å vise det. Oi, vi ser bort da. Det er ikke så ofte jeg kjøper det da, men jeg kjøpte meg denne her i går. Fra Maybelline New York. Sånn lifter gloss. I fargen. Der vet du. Fargen 005. P12. Jeg vet ikke hva som jeg sier det, men i alle fall så er det den her da. Jeg er veldig, veldig, veldig fornøyd. Den. Så jeg gleder meg til å bruke den fremover. Den er liksom naturlig fargen, så det er det liksom jeg liker da. Selv om jeg bruker veldig, veldig sjelden sånne produkter, men det er litt gøy å gjøre seg litt av og til da, synes jeg. Og så lenge det ikke er for voldsomt, så synes jeg det er greit. Så denne synes jeg var veldig fin. Så ja. Sånn. Da har jeg fått skiftet til den nye buksa, og så er det en ny genser også. Litt sånn rosa, som jeg er veldig, veldig fin med. Og den er fra Gina Tricot. Ser det sånn her ut. Litt sånn ullstoff, eller hva skal jeg si. Så ja, tenkte jeg friske litt opp, ikke bare gå i svart. Så ja. Nå skal jeg bare slappe litt, drikke litt kaffe, og så får vi se hva som skjer utover dagen i dag. Da kan jeg ut og gå. Tur. Meg. Det er så varm at det nesten koker over. Det er sikkert noe med at jeg får snart mensen. Og da blir jeg så sykt varm. Sånn fort varm av meg. Veldig viktig informasjon der også. Men det er liksom noe med det at hormonene bare flyr ut i kroppen. Og sånne ting, og så bruker jeg
Ugg, sånne tursko, veldig praktiske. Veldig glatte sko å gå med. Egentlig. Det det jeg har. Å bruke. Så. Så det disse flotte Hestra-handskene som jeg kjøpte meg i fjor. Litt skitten allerede, men jeg veldig, veldig, veldig fornøyd med det. Her har vi søkla. Jeg lagde disse her i går. Disse filetene, så har jeg spist det samme i går, bare at det ble fire stykker, så da tar jeg selv i dag også. Og så har jeg litt en babyleaf som jeg bruker. Så er det litt burgerbrød skal jeg ha, selvfølgelig. Og så cheddarost. Så, ja. Og ikke minst hvitløksdressing, det godt da. Så det er det som står for tur nå.